Hallo YouTube, mitt navn er Barfar, og velkommen tilbake til en ny video. I dag spiller vi TNT Run på Hypixel. Har joinet inn, det er egentlig en litt digg map. Skal bare håpe folk kommer her, nærmer seg. Skal vi se. Skal vi bare vente på folk? Jeg har ikke noe spesielt å snakke om eller noe. Jeg kan spørre om en ting med det samme. Vil dere ha en setup-video? Skriv ja, jeg vil ha en setup-video. Og når... Ok, nå må jeg bare konstruere meg, for nå starter jeg, så nå fortsetter jeg å snakke etterpå. Oh shit. Har du startet? Nei, det har startet. Jeg klarte å gå i mitt eget rundt. Bra, Ole Markus. Men ja. Jeg lurte, vil dere... Når 1.8 kommer ut, og du kan bytte navn, vil dere at jeg skal ha en giveaway på en Minecraft-bruker? Hadde ikke det vært litt morsomt å ha en giveaway på det? Da endrer jeg bare passordet på det som er på den, til noe dere vil ha. Eller bare sånn, dere får. Og så ser vi hvordan det går. Kanskje det går til en bra ting. Kanskje noen som ikke har Minecraft og ikke har råd til å kjøpe det, kan få det, eller noe lignende. Hører folk er ute og kjører motorsykkel nå. Klokka er... Hva er klokka, står det? Klokka er 4:15 på natten. Oi, oi! Der holdt jeg på dagen. Helt nedslag. Ja, klokka er komfort på 4. Ja, jeg døde. Ny game! Klokka er 4:15 på natten, ærlig talt. Sitter ute på verandaen. Spiller. Mitt forskjellige ting. Koser meg. Han koser seg. Koser oss sammen. Facebook. Så ja, vil dere ha en utdeling på en Minecraft-bruker? Kanskje det blir populært, kanskje ikke. Kanskje det blir helt greit. Vi får se. Det kan jo gå bra. Så ja. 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 Og en ting til. Hvilket editing-program som er free, anbefaler dere. Jeg følte jeg hadde mye spørsmål. Slash. Vote. Slash. Vote. Yes. Det visste jeg faktisk ikke at man kunne. Everyone do slash vote yes to make the game start. Kom igjen da, start. Ok, det starter i 30 sekunder. I 30 sekunder faktisk, om 30 sekunder. Er kvaliteten bra, folkens? Jeg vet det, sorry for videoater. Kvaliteten skulle være bra, men så lastet den opp, og så ble det bare 360p. Men nå tror jeg faktisk det er helt opp til 1080p. Og det må være bra. Det ser i hvert fall ut som jeg ser på recordingen at den er bra. Nå starter vi. Kom der langt unna. Har vi startet? Ja, da har vi. Han skal drepes. Nei, du vet ikke. Fader. Nei. Ah, shit, jeg vil drepe meg selv. Haha, faen. Oh shit. Jeg gjør det veldig vanskelig for meg selv nå.
Han har falt ned. Nei, jeg er den eneste som er her. Jeg kommer ikke bort der igjen i hvert fall. Nei, han var der. Snap, snap. Nå begynner det å bli vanskelig å løpe opp her. Snap, liksom. Ok, det var nesten ikke bakke under meg, eller? Det var jo fint. Bruk plassen. Ho, that's save. Ja, det var Ståle som satt på noe. Alle kjenner til han, regner jeg med. Den gamle videogame Snorri. Som nå heter Ein Drumle. Nei. Ja. Så ja, tusen takk for at jeg så på videoen, folkens. Legg en like, kommenter og abonner om du ikke har gjort det enda. Så ses vi snart i en ny video. Ja. Peace out.